Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik Elorvin, og det er utrolig hyggelig å ha deg her. Hjertelig velkommen til Housekeeper, spillet hvor jeg da har min egen bedrift og hjelper andre med maling og pusse opp og rive og bygge og hele pakka, rett og slett. Deres tilbakemelding på den forrige videoen som jeg lovet var rett og slett så overraskende bra at jeg ønsker å lage en video til. Så hvis du ønsker enda en video til, så husk å legge en stor tommel opp og legge en kommentar i kommentarfeltet med at du skriver at hei, Norvin, jeg ønsker mer, jeg digger dere spillet her. Så som dere sikkert ser, så har jeg pusset opp en god del, eller kanskje ikke en god del, men i hvert fall litt grann. Jeg har møblert det veldig forskjellig. Jeg hadde noen dør der før inn til badet. Nå har jeg skiftet, så døra er her. Jeg har lagt på noen flys og veldig bakka, og det er veldig mye lys. Veldig mye kule ting her egentlig, for å si det sånn. Men dessverre så blir det her den siste gangen vi på en måte ser det her kontoret. Eller det blir sikkert den siste gangen. Men i dag så skal jeg ta og kjøpe et nytt hus, siden jeg har 1,2 millioner kroner. Jeg har jobbet en god del. Vi har mange, eller vi har 24 hus å velge mellom, eller garasje, eller hva enn det er. Og jeg har tittet gjennom absolutt alle dem som er. Dette er forresten huset fra hjemme alene, fra Home Alone. Dette er det ideelle huset for en rolig familie. For en liten stund siden bodde det en lykkelig gift far med deres barn her, en kjemilærer og hans kone, reskaføreren. Det er veldig interessant hvordan de fikk masse penger og dro for huset. Deres da, din profit. Og her har vi en god del ting vi må gjøre, så jeg synes huset for så vidt er ganske fint også. Hvordan det er på det inne da, vi må jo, det er masse så veldig som må gjøres. Men vi har også med bassang, og ikke det fantastiske, ikke det kult. I alle fall, vi tar og kjøper hus, vi gjør det. Vi har kjøpt et nytt hus, vi drar dit nå, vil du bli vernet på kontoret, kan du gå dit til huset, blablabla. Gå dit. Da har jeg i hvert fall kjøpt mitt første hus. Og det er rart å si, men det føles fantastisk. Til venstre kan du se forskjellige kjøpere. Noen ganger vil de komme kommentarer på dine andre. Eller gått med topp spesielt. Desto høyere det er, desto vil de betale for huset. Ok, jeg tyder at nå kjøpte vi hus for å bo her. Men gjorde vi det? Nei da. Nå kjøpte hus for å puste opp og så selge det. Ok, så det er sånn fungerer spillet. Nå ble jeg faktisk skuffet. Og hvorfor hadde jeg ikke? Hvorfor legger det en... Hvorfor legger det pizza på den toppen der? Hæ? Fjern den. Da-da-da-da-da-da. Her er pizzaen da. Ok, jeg må kjøpe noe. Er det noen andre ting her? Vi kan gå på taket, det er positivt i hvert fall. Er det noen andre ting vi kan kaste her? Noe som vi bare kastet på huset? Det var det ikke. Ok, ja, men da i hvert fall da går vi ned og ser på hva som har skjedd her. Shit. Sånn. Her, ja. Sånn. Så da kan vi gå inn. Her må vi bytte ut av for døra. For et stort rot har du noe kan inntruffe der. Det er veldig skitten der. Ja, altså, jeg vet jo det, men da har nettopp kommet inn huset da. Altså, nå øker vi interesse med en gang jeg begynner å rydde her, og det er veldig, veldig bra. Så, planen i hvert fall da, for denne videoen her nå, det blir faktisk å pusse opp hele det huset her. Eller kanskje ikke, jeg tror kanskje vi deler opp på... Wow! Cash! Nice! Herlig! Fett, ass! Det er for faen jeg ikke forventet meg. At vi får penger. Men i alle fall, vi rydder opp hele det huset her, vi vasker det og shiner det. Og så skal vi ta og... Jeg tror kanskje vi skal gjøre en ganske god effort, egentlig, på det huset her. Her er det en fin garasje som jeg ønsker å gjøre noe med. Den kan vi ta selv. Dette er mitt også, så jeg kan gjøre hva enn jeg vil. Her har jeg vært. Her er det... Jeg er veldig, veldig lage. Hva skjer her nå? Hva hører jeg for noe? Det er panel. Hvorfor alle lager dem så det er panel på veggene? Åh, raring, ass. Raring, ass. Skal vi se hva som er inn her, da. Det er det som er her. Fjerne det som er der. Og da har vi godene om alle tatt ved. Der, der. Garasje. Ok, veldig, veldig fint hus. Jeg liker det faktisk overraskende godt. Og jeg synes det er veldig koselig. Den kan vi ta og fjerne. Jeg vet ikke noe keen på her. Og så kan vi ta og fjerne den der også. Og da starter vi egentlig... Nei, her har vi noe mer. Nei, det er ingen sted da. Ok, det går rett hit. Ja, jeg visste tønnen gjør det. Og rett til stua. Ok, sånn i alle fall det. Da skal vi i hvert fall ta og rene huset her og shine det opp. Jeg tenker at jeg gjør det egentlig i stadia. Bare at jeg først starter med å shine, eller først starter med å kaste absolutt alt. Det har jeg nå gjort. Og så tar jeg og rengjør det. Skal vi se. Det er fortsatt å skitte igjen. Og nå får jeg allerede, jeg får allerede kommentar liksom. Allerede. Ok. Men da har jeg faktisk litt å gå på da. Bedre meg kjøp hus og puste på å selge. Det er rått ass. Det her spiller overraske. Vet du, det spiller overraske. Altså, jeg tenkte jeg skulle flytte nå. Men da har vi bare en tomte da. Det som jeg har liksom startet på, skulle jeg si. Selv alle de der dørene, jeg vet. Han har de der støgge dørene her. De ser jo helt grusomme ut. Den der også. Selv den. Hei da. Hei da. Og så har vi noe her også. Det kan vi ta og åpne egentlig. Alt skal åpnes her. Alt skal åpnes. Kan starte på det første her da.
Her er det vel ikke noe så store greier. Ja, nå her er det en lampe, den tar vi oss selv. Sånn, og hvis jeg ser på minikartet nå, så er det det huset, eller det rommet mener jeg. Det rommet her som den står, sånn. Og så er det noe greier her også, den er vel her, ikke jeg? Sånn, da er det vekk. Og jeg så noe shit borti her, sånn shit borti her. Her ja, her er vi shit. Og så er vi shit borti der. Og da er hele rommet faktisk ryddig og rent. Veldig, veldig bra. Ikke verst. Da har vi i hvert fall kommet oss så langt. Men jeg tenker faktisk at jeg ønsker å begynne på garasjene. Altså, gutta, begynner på garasjene først. Her er bygging også. Jeg kan bygge 5 vegger på en gang. 3 vegger på en gang. Ok, jeg prøver den. Men yes, som sagt, jeg begynner på garasjen. Og her ønsker jeg at det skal være hvit. Vi skal holde det så fint som mulig. Der, der, der. Sånn. Og så begynner vi å male med en gang. Her kan jo bare 4 vegger på en gang, jeg vet. Så nå går det veldig mye fortere enn det gjorde siste gang, husker jeg. For da gikk det veldig, veldig tregt da. For når du starter det spillet her, da går det ekstremt, ekstremt tregt. Da kan du bare vaske en gang igjen. Og så går det kjempesakte. Ok, sweet, da har vi i alle fall malt hele garasjen hvit. Det gikk overraskende fort. Og så har vi gulvet igjen. Da går vi på gulv. Jeg ønsker å da legge gulvfliser. Men jeg vil legge dem, ikke hvite eller sånn, ikke hvite, men jeg vil ha litt gråfarge på dem. Det synes jeg har vært veldig kult, men det var ikke så veldig mye valgmuligheter. Her ser jeg. Det var veldig dårlig. Nei, det er gulvpanel jeg ønsker å legge hit, sant? Nei, da ble jeg gulvflisa, akkurat blir det. Nå tror jeg faktisk vi går for en hvit her, ass. Ser det ut som. Hvordan blir det kjent ut da? Ah, det ser ut som et badegulv, kompis. Bare herre uten... Ah, ok, herre fungerer. Herre fungerer. Kjempebra. Og så må vi selvfølgelig ha... Vi må ha på overlevelse her også. Overlevelse. Vi må selvfølgelig ha... Her er vi... Åh, oh, shit, her er vi våpen og hele plakka, ja. Ja! Forstyrrelsestyr. Det må vi ha i garasjen. Det er veldig viktig. Den kan vi ta seg på toppen, kan vi ha? Sånn. Der da. Nydelig. Og så har vi masse annet mat og krukka og sånne her kan vi ha på... Kan vi ha her også. Men det vi skal ta og kjøpe er også lampe. Lampa, taklampa, hagelampe mini, vi skal ha en der, vi skal ha en her, lukter her porten nå, nei, lukker da, så skal vi ha en borti der, og en borti her, og så tenkte jeg kanskje midten, så skal vi se hvor mye strøm eller hvor mye det provider, herlig, sjekker her det bra ut da, sjekker her det bra ut til hver garasje liksom, jeg synes det ser dritbra ut da. Råfett garasje. Og så, ja, prikken over igjen. Prikken over igjen, folkens. Det må vi ha. Jeg blir faktisk så engasjert av det her, ass. Virkelig. Vi må ha herre. Selvfølgelig. Mustang. Må vi selvfølgelig ha på veggen. Mustang-bilde. Perfekt. Ja, ok, kanskje ikke... Ok, vi tar to, jeg synes det ser helt jævlig kult ut. Og så, chill out in your mind cave, det må vi ha ut. Nei, men rått, ass, er digge garasjen allerede. Man cave deluxe, da. Skulle gjerne ha den sånn, ikke bunke, men sånn liten trappen i gang til sånn spillhule. Da snakker vi... Da snakker vi sånn hjem som jeg ønsker, liksom. Ok, så jeg er jo veldig glad i veldig simple farger. Jeg er ikke noe veldig glad i sånn knæsjfarger. Så jeg tenker at vi, her er vi hvit. På det rommet her så kan vi ta og kjøre på med lysfersken. Så jeg tror det her vil egentlig bli veldig bra. Her tenker jeg, og hele, i hele stua så faktisk tenker jeg å male nærmere veldig lys, lysgrått. Og så tenker jeg at jeg kan ha noen sånn fersken her. Så jeg vil ha veldig lyse farger på huset. Ok, da er vi veldig, veldig snart ferdig. Da er det bare vinduet igjen, og så kan vi egentlig bare ta oss og kalle litt av wrap. Akkurat der og da. Jeg tror faktisk vi brukte opp nesten hele malingsbytta, og det er jo supert. Der, der. Der, og der. Sånn, da har vi i alle fall fått gjort det. Med tanke på dør som jeg ønsker å ha her. Altså, dørene var jo ganske skuffende. Garderobedøy, det er ikke noe enkelt garderobedøy. Jeg skulle ikke ha glassdøy her. Og liksom... De andre da. Da blir det en hvit dør da i så fall. Men jeg føler at dette er en sånn ytterdør.
Men det får jo bare bli det. Da får jeg rett og slett bare ta og så bli det altså. Oi, det var mye forskjellig her. Teppe i grått, teppe i gult, teppe Hampton. Det var veldig mye forskjellig. Teppe i grått, hvordan ser det ut da? Ja, ok, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Vi trenger også et lite nattbord. Som da tar vi... Vi kan ta det nattbordet her faktisk. Svart. Nå med det her igjen. Garderobe, enkel garderobe dør, garderobe Annie, garderobe Charles, garderobe Vira. Her snakker vi. Det står... Yes. Der ja. Og så her har vi plass til en pult, tenker jeg. Og da blir det vel igjen i hvit. Sånn ja, kjempebra. Og en stol, altså jeg tenker vi kjører på med den her da. Poster pull like an Apex engine. Altså vi er bilinteressert altså. Det er ikke å legge skjul på det hele tatt. Her er vi bilinteressert. Tenk om jeg har over her. Det er fett, det er rått ass. Det er kult. Og så må han ha andre bilder også. Det må være han noen bilder av... klippet fra sjøen. Kan vi ha der. Klippet fra sjøen. Sånn. Og så må vi ha, jeg skulle ønske jeg gjerne kunne gjort noe mer med de der bildene, så det er noen flere svære bilder, kanskje. Men må det de føle? Er det et svært, eller? Det passer ikke akkurat inn på det rommet her, altså, det gjør vi ikke, ja. Bilder og maleri. Grusvei, men er det svære bilder, eller er det små bilder? Alfabetisk nyeste. Nei. Vi kjører på, vi har det i garasjen, vi har det her også. Mustang er også favorittbilen min, så det passer egentlig ganske sånn håndhandska vi har det. Og der vil egentlig si man nesten ferdig. Ok, så da begynner vi på ny prosjekt. Vi begynner da på soverommet, som er da nummer to. Dette blir da enda større, og nok en gang, jeg liker gulvet. Det gjør jeg, jeg synes det er fresht. Fargen, jeg er fortsatt litt sånn tvilsom på det fargen, altså farget er ikke dyrt, men jeg må altså bare ta så skjedene egentlig med hva slags møbler som jeg har å velge mellom, egentlig. Jeg tror det er der det egentlig hele parten, eller masse parten ligger, ass. For å være ærlig. Sånn. Og så har vi den der. Så da starter vi i alle fall med senga, og her blir det da ingen ringere enn en dobbeltseng. Her var det, ja, da har vi ikke noen andre senga, dobbeltseng, jeg vet at det finnes fettere, dobbeltseng er ganske, den var fett. Teddy, Warmy, her har vi den. Og så tre kan vi ha sånn, ikke i rosa. Da ble det American Chestnut faktisk. Wow, den var svær. Sånn, nå kommer jeg forbi, det er det jeg ønsker. For her skal jeg ha kommode, nei her skal jeg ha garderobe, garderobe. Garderobe! Vi skal også ha garderobe... Hvita. Den ble ikke akkurat som jeg tenkt. Det var litt mindre plass å gå på faktisk. Der da. Sånn. Og sånn. Da blir det på en måte sånn bittelite som walk-in closet her. Og det er ønsket. Teppe. Vi skal ha det helt rundt et. Teppe rundt, det er vel, vi kan velge fargen, ja. Kjempebra, i hvit. Der, nå snakker vi. Det var sånn her, nå begynner vi å nærme oss. Veldig, veldig bra, veldig, veldig bra. Det var akkurat som man ville ha det. Bokhylle er jo veldig klassisk å ha på sånne her rommet. Men her passer den ikke i stilet i det hele tatt på den som er. Cherry. Den blir for svær igjen, den blir ikke svær. Også, de likte jo veldig godt, da. Det var akkurat det, men har vi noe litt større enn dette her? Skap, bokhylle, venne, lin. Den var veldig fin. Den var veldig, veldig fin. Er det noen mindre greier det kommer til å ha her, egentlig? Jeg tror ikke det, altså, fordi jeg tror vi kan ta og gjøre stedet for å sette opp en stol her. En litt finere stol. Sånn som en klassisk, for eksempel.
Eller sette på noe sånn mindre kommode. Møbler. Skap. Dobbel kommode. Enkel kommode. Kommode mal. I cherry. Ja, den passer ikke i hele tatt da med fargen. Ja, da ble her i den her i stedet for den som er cherry, ass. For den så helt grusom ut. Sånn. Der, og så må vi ha sikkert en vase. Litt fint med vase etter da. Altså, jeg må bare si beklager jeg på forhånd til dem dere som virkelig er flink til design og sånn. Jeg beklager for at jeg er helt elendig. Altså, det beklager jeg for. Jeg er så tåken når det kommer til intervjuer og hele pakka. Lukka den inn her da, og skru på den. Men da vil jeg egentlig ta og si meg mer eller mindre ferdig med det rommet her også. Jeg er ganske fornøyd. Her kommer det nok mest sannsynlig til å bli et bad. Det kan faktisk være det korte enn i oss. Vet du, jeg tar og gjør det. Men i alle fall, da tar jeg og avslutter videoen her. Jeg kommer til å fortsette off-cam med å fortsette med det her, for jeg synes det var veldig, veldig spennende. Jeg synes det var veldig, veldig morsomt og gøy. Jeg digger at dere spiller her så mye. Jeg vet ikke om jeg tør å klikke på enten for å selge huset enn for å se hvor mye verdi det her har på meg. Men i alle fall, noen gang, takk for å se på videoen. Håper du digger den. Nå har jeg filmet en times tid. Du får ikke en stor tommel opp. Du får legge en kommentar i kommentarfeltet. Og så får du ta og abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det før. Og så selvfølgelig så snakkes vi. Ok? Ha det godt da.